Da var vi oppe. Som vi ser, så er det noen som har gått verre utover enn andre. Men sånn ser det ut. Opp på toppen. Absolutt alle høyeste punkter ligger da rett foran oss her. Men det er nivå 6 klatring. Det har vi ikke bytt oss ut på. Isbre her nede. Du ser jo hvor mye stein det er her nede. Store stein. Dette var her vi kom fra i går. Hele den dalen har vi gått opp. Altså helt nede fra skogen, langt der nede. Hvis vi ser imellom her nå, der ser de grønne hyttene langt der nede. Det er der vi kom fra i dag. Det var 4200. Nå er vi på 4980. How are you doing? I'm doing fine, just cold. Just cold? Mm. Yeah? My fingers. Yes, it's cold. Where will I fall? Oh, it's cold. It's a... You won't sleep. You can't sleep here. No. Så etterpå så skal vi tilbake ned her. Langs med disse vannene. Og så følge stien som går der nede, og så ned til de vannene der nede. Og der skal vi campe i natt. Og det er en grei tur. Vest nedover. Det er jo kjekt. Vi ser jo litt der oppe. Greier og sånn. 1, 2. Her er vi, ja. 1, 2, 3, 4, 5. Det skal vel egentlig være 7, så vi mangler 2. Den ene ble igjen langt nede der, tror jeg, ved høydesyke. Oppkast og det som verre er. Resten er her oppe, bortsett fra 1 som er på vei, tror jeg. Så jeg kan se det til han. Så sånn er det på toppen.